Hjertelig velkommen skal dere være til Ullevål stadion. Det klart for den første hjemmekampen for Vålerenga. Og det Ålesund som motstandere, som det var også for to år siden når Vålerenga hadde sin første match på hjemlig grunn i Tippeligaen. Da endte det 1-1, mens Vålerenga vant 3-0 i fjor. Det Ålesund mot venstre da, i første omgang. Barantes fyrer, og for et skudd! Det nære på for bortelaget. Tommelen opp fra Rekdal, med venstre foten. En annen spiller, Rekdal, har høye tanker om. Med de flotte krøllene. Mikael Barantes Rojas. Ja, der strekker Hirschfeldt seg så langt han der. Setter fart der, den kostarikanske landslagsspilleren, og det snert i det skuddet der. Har to mål da, fra fjorårets tippeliga. Ølespark rett foran miniklanen der, Fella. Og der det Muri, og der det Fegor. Og Gude som skårer, og da får vi se en salto. Får en enkel jobb der til slutt da. Det går og Gude. Det Muri som gjør mye av jobben, så må han hedde forbi Strandberg. Ise på Singh, vil ha ballen, får den også. Ikke offside, skuddet for dårlig. Enkelt for Grytebust. Nesten 10 sesonger i Ålesund. Arna Bojan Sajic, hvor mange sekunder han har vært på banen før han skårer. Det ikke med! Og det jo Klans innlingen framfor noen da, som kan juble. Bojan Sajic. Ja, han har ikke vært på banen i minutt en gang, tror jeg. Før han med sitt første spark på ballen setter han inn. Ålesund nok en gang. Få problemer når motstanderne gjør bytte. Busker Mats Hansen på Kollerein. Var på han i 3 minutter. Nå kommer Selin. Skrått 12, men går for et skudd. Og Hirschfeldt på det. Hvis returen hans litt mer utover der, så kan Sande Post komme på returen. Det bra gjort av Selin, den her. Debutantene til Ålesund. Sørget for en redusering helt på tampen. Da sier Helgeroth over. Martin Andresen og Vålerenga. De begynner 2011, der de avslutta 2010. Og der de holdt på hele 2010 også med å ta poeng på egen bane. 13 seier i Tord i fjor. Ingen tap. Begynner med seier også i år.